instruksjonsvideo I forhold til hvordan vi ønsker trening gjennomført I den koronaperioden vi nå inne I. Her ser vi en oversikt over Ørns gutte 14 og jente 15 lag, som trener på hver sin banehalvdel. Det fire spillere, og en trener, eller foreldre, lagledere, som ansvarlig for hver gruppe. Banen deles inn I åtte like store felt. På hver av banehalvdelene det da fire stasjoner. Det tre stasjoner med teknisk ferdighetsutvikling, og en stasjon med fysisk trening. Det trenes I 10 minutter på hver stasjon. Deretter bytter gruppen med stasjon. Totaltid med bytter 45 minutter. På denne treningsøkta det trening på pasningsferdigheter, avslutningsferdigheter og føre finte dribleferdigheter. Når det gjelder fysisk trening det en variasjon av hurtighet, spenst, styrkeøvelser og utholdenhetstrening. I runde 2 det de samme temaene, men med andre øvelser og en annen type utfordring. Grunnen til at dette en god måte å organisere trening på, at det variert innhold, mange ballberøringer per spiller, stigende grad av utfordring gjennom økta, passe tid på hver stasjon, som sikrer bra konsentrasjon, og det oversiktlig organisering på trenere, lagledere og foreldre. Ekstra viktig å passe på, perioden når spillerne kommer på trening, I pauser, når vi bytter øvelser, og I etterkant av trening. Hold avstand, følg reglene. Lykke til!